Ja, det var Tandepede med Styggen på ryggen. Og vi snakket litt grann om dette med bedøvelse i dag, som viser seg å være ineffektivt. Ja, det viser seg jo etter nyere studier nå at du kan få kraftige bivirkninger av den her anestesien. Spesielt Kristiania tannlegesenter er jo trukket frem det som en av de verste i landet. Folk forteller jo om store problemer med byller og blemmer i munnhule, hals, svelg, lunger, lever, nyre blir angrepet, øyne, øre. Det er masse styggedom, det er utslett nedover bringa, det er... Og det er altså spesielt kvinner over 40 årene som er rammet. Det som er interessant er at de har jo forsket en del på urfolk, og hvordan klarer de å takle smerte, de som ikke har medisin? Og i urbefolkningen i Amazonas, de klemmer på nesen øverst der som neseryggen går inn i pannen. Overraskende. Ja, veldig effektivt. For i dag gir jeg en god faen. Jeg skal spise hele dagen. Dri om jeg skal inn to kotor og borre med et kjempediger bord. Men jeg driter i det. Hei, mister tannlege, faen, la meg være i fred. For jeg spiser når jeg vil. Jeg tygger alt fra krem til pastill. Før pausen snakket vi om kåring av hvordan nordmenn går kledd. Vi leser her altså at Ola Nordmann, han går kledd i sixpence, og så har vi pilotjakken, den utvasket grå bukse. Det høres jo kjent ut det der. Det er altså det vanligste av det vanlige. Og sånn ønsker du å gli inn og forsvinne, ja. Da er det sånn du skal klede. Du kan sitte i en sofa og nærmest ikke synes. And now I'm sitting here with a big asshole in my teeth. Oh my god, I'm feeling like an ass. I got a hole in my teeth. Stemninger er på tak. Stemninger er helt i taket. Nå er det like før jeg blar om, før det er partystemning. Åh, det er så spennende. Vi er tilbake neste tirsdag, og da skal vi endelig få se om polakken er klar og åpne programmet vårt. Veldig spennende! Og så får vi besøk av en av Norges aller morsomste menn, Vidar Magnussen, kommer hit. Vi ses neste uke! Sayonara!